Dette professor Ola Nilsen på Kjemisk institutt ved Universitetet i Oslo. Sammen med andre forskere har han laget batterier som kan lades opp 1000 ganger raskere enn i dag. Dette er verdensrekord i hurtiglading av batterier. I første omgang kan de brukes i ladbare betalingskort. Batteriet som vi har laget nå, det kan lades opp på 1,5 sekund, og det er jo rimelig kjapt. Det er lengre enn den tiden det tar å bruke et kort i en betalingsautomat, så du vil ikke merke at det lades engang. Batteriet består av tre forskjellige deler. Det er da katode, elektrolytt og anode. Vanligvis er det elektrolytten av en væske, som det er ikke alltid like greit, for den reagerer med katoden og anoden over tid, og derfor så kan du ikke bruke et batteri noe særlig mer enn 500-1000 ganger før du merker at det dabber av. Med de nye materialene som vi har nå, så kan vi ta og øke levetiden til batterier med betraktelig. Mannen bak oppfinnelsen er Knut Bjarne Gandrud. Vi har satt verdensrekord og så lager en katode som kan lade seg 1000 ganger kjappere enn de fleste andre materialer. Knut, han har valgt et materiale som de fleste andre skyr på testen. Det er amorft og leder elektroner veldig dårlig. Vi har også funnet ut hvor det stopper å lede elektroner. Vi har funnet ut at hvis vi holder oss under 50 nanometer, så får vi et supergodt batteri. Og egenskapene rundt 24 nanometer er kjempegode. For å få til dette så bruker vi tynnfilmteknologi, som er da spesialfeltet vårt. Og da kan vi designe akkurat hvordan struktur og egenskapene henger sammen. 24 nanometer er ikke så veldig mye. Til sammenligning så er det et hårstrå. Det blir en 500 ganger tykkere. Så foreløpig har vi ikke mye materiale.